Som ingeniør i utgangspunktet så vil jeg jo at ting skal henge sammen. Jeg synes ikke en selvfølge. Det jeg skal lære, må jeg gjøre. Og jeg må bli målt på det jeg skal lære. Skal jeg bli snekker, så må jeg lære å snekre. Og jeg må bli målt på hva jeg snekrer. Ikke på hva jeg har murt eller på hva jeg har strikket. Er det en lege som skal utdannes, så må han jo få lov til å prøve seg med å diagnostisere. For at du vil lære mye mer av å prøve å gjøre det enn å bare høre på noen andre som gjør det. Det vi har gjort da på Fiskeri- og havbruksvitenskap, nå har vi akkurat endelig fått vedtatt en plan både for master og bachelor. Vi har helt på siden 2016 med å revidere programmet. Det har tatt uendelig lang tid. Og der startet vi plan, når vi startet revideringen i 2016, så begynte vi faktisk med å diskutere hva skal, da var bacheloren vi tok for oss da, hva skal være læringsutbytte fra bacheloren. Vi begynte med det. Hva er det vi mener de må kunne når de har gått gjennom bacheloren vår? Det som vi har gjort nå de senere årene, med at vi på en måte skal starte med å lage en lubb, og så skal vi planlegge vi på en måte emnet ut ifra lubben, det har jo gjort ganske mye, synes jeg. Det er den rette måten å tenke på, og at man tenker programlubb, emnelubb og læringsaktiviteter. Men den jobben man gjør med de læringsutbyttebeskrivelsene, tenker jeg, er utrolig viktig for at vi skal kunne stå opp og si at her jobber vi med god utdanningskvalitet. Og hvis man har lagt en skikkelig grundig jobb i det, så blir jo resten av jobben å få resten til å bli samstemt opp mot de læringsutbyttebeskrivelsene. Ok, hva er det de sier man skal ha kunnskaper, ferdigheter og kompetanse i? Hvordan skal vi legge til rette for det? Hvordan dekker pensum opp dette? Hvordan øvinger skal vi ha for å få dem? I undervisningen min så synes jeg at det er lurt å prøve å vise studentene det her, at det må være samsvar. Så jeg prøver, men jeg overhodet ikke, jeg sier ikke at alt jeg gjør er veldig bra, for det er det overhodet ikke. Men jeg prøver å bruke læringsutbyttebeskrivelsene inn i undervisningen, både for å på et mer sånn overordnet plan vise dem hva de er, og ta utgangspunkt i de for å få en felles forståelse om hva er det meningen dere skal sette igjen med. Men så prøver jeg også å bruke det mer konkret inn i spesifikke læringsaktiviteter for å så gå tilbake og vise dem, ser dere hva vi særlig trener på nå? Ser dere hva dette henger sammen med i forhold til de? Det jeg er opptatt av, det er at underviserne må ha et bredt repertoar og en bevissthet omkring hva man velger av tilnærminger. Sånn at man ikke på en måte fester seg ved en måte å undervise på, som man synes har fungert, og så er man der. Men at man har et visst repertoar, både video, seminar, digital undervisning. Men ikke bare det, men også kunne velge utifra hva som er hovedhensikt med akkurat den undervisningsøkta, og så på en måte kunne kombinere og variere, ikke bare for variasjon sin egen del, men også for å kunne hente ut det beste av hver enkelt tilnærming. Studentene trenger da begreper og teorier, perspektiver for det arbeidet de skal gjøre. Så trenger de å vite noe om kriteriene for hvordan det bedømmes. Altså hva er godt og hva er dårlig, hvordan skal det gjøres.
Så en jeg tenkte sånn at en måte å løse det på var at studentene fikk tilgang til sensorveiledninger. For det er jo sånn som vi jobber med forskning, sånn når du skriver et forskningsprosjekt, så er du veldig, veldig fokusert på hvordan vurderes dette. Og sånn må det jo være i undervisning også, at hvis du gir studentene tilgang til hvordan det vurderes, ja, så jobber de ut fra det da. Og da fikk jeg litt panisk sånn tilbakemelding fra studieadministrasjonen da. Nei, det kan du ikke gjøre, for det er jo hemmelig. Og det er selvfølgelig hvis det var en fasit. Så kunne du jo ikke, hvis det var et bestemt svar, men det var kriteriene, ikke det ferdige produktet da, som er poenget. Så den observasjonen som også lå til grunn der var den endringen i studentene sin holdning fra semesterstart til eksamenstida, der du starter med litt sånn tilbakelente halvmotiverte studenter som kommer og hører på. Til i eksamens, når det nærmer seg eksamen, så studentene er på hugget og er opptatt av hva får vi til eksamen, og hvordan skal det være, og nå må vi liksom. Så den jeg vil si personlighetsforandring, for det er det jo ikke, men bare den bevisstheten om eksamen, og den vil jeg ha, den energien, ville jeg ha så tidlig som mulig. Da tenkte jeg, ok, nå lager vi moduler som er bygd opp sånn, sånn at det blir eksamenstid gjennom hele semesteret. Og det funket jo utrolig bra. Og studentene klagde over at det var for arbeidskrevende, og jeg skjønner jo det, fordi ideen var å få den motivasjonen, da, eksamensfølelsen gjennom hele semesteret. Men de likte det veldig godt, og de lærte jo utrolig mye. Jeg kan jo ta et eksempel når jeg jobber med et emne som heter musikk og drama i barnehagen, der vi hadde en fantastisk emneplan, synes vi, og en eksamen som var kjempebra. Studentene var veldig fornøyde, det var en forestilling for barn. Og vi var også fornøyde, og så oppdaget at ja, men det er jo, den eksamen er veldig fin, og alle synes det er veldig spennende, men det står jo ikke helt i sammenheng med det som læringsmålene sier, eller læringsutbyttebeskrivelsene sier, at studentene skal kunne når de er ferdige. Det ble liksom feil fokus. Det ble fokus på det utøvende mer enn det å skulle gjøre noe for og sammen med unger i barnehagen. Så det var nå en måte å jobbe med det på, at man er litt kritisk til emneplanen og reviderer den og ser, er det faktisk sammenheng? Da la vi om eksamensformen, sånn at den ble mer i tråd med det som læringsutbytte beskrives, han sa. Og det vi har enda ikke prøvd den ut, den nye damen. Så det var litt sånn pussig måte egentlig, å få kjempegod evaluering fra studentene på den eksamensformen vi hadde, og så legger vi den om likevel. Så er det å gi disse kandidatene og studentene våre underveis trygghet og mestringsfølelse. Når de kommer på eksamen, så vil jeg at de skal tenke at ja, akkurat denne oppgaven er helt ny, men det her har jeg trenet på før, det her har vi jobbet med, det her har jeg vært borti. Sånn at du føler at du behersker det. Og når de går ut i arbeidslivet, så skal ikke de ordene som står der bare være fine ord på et papir som forteller denne omverdenen jeg prater om hva de kan. De må være litt trygge på at ja, nei, det her har jeg faktisk trenet på. Det er det her vi har holdt på med hele tiden, og det øvde vi på der, og det ble jeg prøvd på eksamen. Og ja. Sånn at nå er det liksom blitt, jeg tenker at det er hele grunnlaget for god utdanningskvalitet.
møte studentene med trua på at de kan alle gjøre det bra på eksamen til slutt. Hvis de har fått anledning til å øve seg på og forstå seg på hva oppgaven er. Slik at det som skiller dem til slutt skal ikke være fordi du har gjort det vanskelig for dem, men at de kunne ta sine egne valg om hvor mye de skulle investere seg. Og at det skal reflektere det, heller enn at vi har holdt noe tilbake fra dem. Og da, hvis de alle sammen bestemmer seg for å yte, så skal de alle sammen kunne gjøre det bra på eksamen. Og det å ha gode karakterer på eksamen er ikke et tegn på dårlig undervisning. Jeg sier heller det motsatte. Hvis du har gitt dem en eksamensform som faktisk tester om de faktisk har lært det som du har lagt opp til, og hvis de har gjort det, ære være. La de studentene briljere. Hvis du tenker på helheten i undervisningstilbudet, så tror jeg at det blir morsommere å planlegge undervisning. Det å se at det er en sammenheng, det å se at du lykkes i å på en måte legge til rette for at de her studentene skal tilegne seg det de skal tilegne seg. Og hvis du da klarer å tenke på at du har vært med på å gi dem den tryggheten de skal ha når de skal gå ut og anvende dette. For du har faktisk lagt til rette for at de fikk trent på de kunnskapene og ferdighetene og kompetansen de skal ha. Så tenker jeg at da har man jo virkelig bidratt til det viktige samfunnsoppdraget som vi har.